Alright, folkens, velkommen til meg. Tusen takk. Vi har med oss Beyond the Barricade i dag. Er det hele bandet, eller? Nei. Nei, det ikke det. De faste, hvertfall. Ja. De faste, ja. Vi kan begynne med en liten introduksjon. Jeg tenkte dere skulle få introdusere dere selv i dag, siden det var så mange å holde styr på. Skal vi begynne her? Nei. Hvis ikke du heter og hva du driver med i bandet, så er jeg fornøyd. Jeg heter Stian. Å, jeg lurer mus. Neida, spiller gitar. Lurer gitar i bandet. Ja. Ja, det er greit. Hei, Stian. Hallo. Neste. Det er meg, ja. Det er Kajsa. Jeg er vokalist. Du er vokalist. Det visste jeg. Ja, ja, ja. Og siste mann. Vincent spiller bass. Opprinnelig gitarist, men fått med meg to som jeg føler bedre på gitar enn meg, så da gikk jeg ned på bass. Tok du det valget selv, eller? Ja. Okay, det de andre fikk ikke velge. Prøvde. Ja, han der alt for god til både spille gitar og synge, så han hadde ikke noe valg. Synger du også? Ja, litt grann. Det er visst ikke. Er det koring og sånn, eller har du noe... Det blir jo koring nå, de kommende låtene, men så spiller jeg også et annet band. Og gjør du det, ja? Gøy da, gøy da. Skal vi gi en shoutout til siste medlemmene i bandet også, eller fortsette dem å være anonym? Vi kan gi en shoutout til Ole Jørgen. Ole Jørgen! Trommis. Spilte også i Råte, for de som kjenner det bandet. Mm-hmm. Og til Fredrik, som fortsatt ikke har lært seg en eneste låt på gitar. Taper. Yeah, vi sender en live audience med oss i dag. Fredrik, du må fortsatt lære deg de låtene. Jeg tror ikke det er noen som blir lurt av denne live audience greia meg lenger. Hæ, hva snakker du om? Det er 500 stykker her. Ja, ja, men de ser den bare ikke på kamera, ikke sant? Sånn. Neida, det er sånn det. Ja, går det bra med dere? Hvordan behandler livet dere om dagen? Livet er som det er da. Jeg har et liv her. Du, ja, du er fornøyd med det? Det er nydelig. Er det hektisk nå? Julestria tar dere, og ingenting annet å tenke på enn juletræ og gaver og pynt og det som er. Jeg er enig med at jeg har glemt litt at jula kommer. Litt mye fokus på bandet og starter en ny jobb 1. desember også, så mye fokus der. Ja, skjønner. Det er kanskje nok å holde fokus på, ja. Er du sånn som meg at du tar det 22. 23. eller noe sånt? Også? Gjerne 27. Oi! Så ikke julekortet sender sånn unnskyldningskort, beklager at jeg glemte noe i år. Mer det. Ja, ja, ja. Sånn nyttårskort og gaver, ikke det fint å få? Jo. Kombinere det, være effektiv, føler jeg da. Ja, jeg tror det altså. Vet du hva, når jeg ser folk som allerede er ferdig, og allerede har vært en måned, så får jeg litt, ok. Man har et ord for det, psykopater heter det. Er det psykopater, ja? Ja. Jeg mener det, for hvis du begynner rett etter sommerferien, ja, det... dere vet hvem det her gjelder, hvis det er noe som... Det kan være meg. Ja. Ja, ja, ja. Kan ikke du ta shoppingen for oss da? Ja, nei, det begynner å bli mange tantebarn, så... Jeg orker ikke flere enn det, men jeg synes det er koselig, ja. 50 kroners budsjett. 50 kroners budsjett. Er du glad i jula? Jeg er veldig glad i jula. Mm. Se om du klarer å trekke den litt nærmere deg, den mikken. Det er bare å ta tak i den. Hva gjør det? Det er bra. Ja, det blir kjempebra. Det er kjempebra. Jeg får alltid sånn der, ja, når lydmannen er sånn, ok, du må være litt høyere. Åja. Da er det sånn, ok, ja. Bare stramme seg opp, og være litt høyere. Ja. Mm. Spis mikken. Du er jo vant til mikk, du da. Du er vokalist og greier. Jeg er vokalist, så jeg burde jo egentlig være vant til det. Ja, ja, ja. Hvordan er storyen med bandet da? Hvordan sopa dere sammen det her? Det er lenge siden også. Ja, det hele begynte egentlig i 2008. Wow. Da jeg startet bandet med han gitaristen vi har nå, Fredrik, og to andre medlemmer som jeg gikk på videregående ungdomsskole med. Så ble... Ja, det skjedde vel egentlig bare at en ble 18, begynte å like festlivet mer enn musikken, prøvde å finne en ny trommis, og så gikk det en stund, så ble bassisten, ja, ville ikke spille mer, det er fair nok det, fant nye folk igjen, og så ble da Fredrik lei, han ville heller kjøre motorsykkel, ufattelig dårlig prioritering spør meg, men ja.
Og så måtte jeg søke til hele line-upen på nytt, egentlig. Den ble ny i 2014. Da hadde jeg lett i nesten 2 år, tror jeg, på å samle de gutta. Og i 2020, ja, det var vel rundt pandemitida, tror jeg, så gikk jeg vokalisten i studio, for da var det litt personlige ting hos de andre som gjorde at de ikke fikk være med like mye. Mm. Og rett etter vi hadde spilt inn skiva, så sa vokalisten at nå ville ikke han spille metall lenger. Så da stod jeg på egne bein. Vil ikke spille metall mer? Nei. Hva er det slags... Ja, det lurer jeg litt på. Hva skal du gjøre med livet ellers da, liksom? Jeg har flyttet til London og spilt indie-band, da. Indie? Ja. Ok. Indie-punk-rock, litt sånn blanding. Ja. Veldig kult band, for øvrig. Ja, ok. Man må jo få lov til å følge drømmen, hvis det er det man vil. Ja. Tenker jeg. Så, og det er jo egentlig det eneste jeg har lyst til å drive med i livet, det er jo musikk og band, så jeg lot jo ikke det stoppe meg. Så da tok jeg kontakt med Stian, som jeg hadde møtt på et par konserter før, og han hadde sagt at han gjerne ville hjelpe til, så da sa jeg, hei, du har ikke lyst til å bli med på én konsert? Nei. Så fikk jeg tak i trommisen i Råte, og skulle egentlig ha vokalisten i Råte. Så var det litt gøy, for han hadde sagt ja, men så skjedde det litt ting, så han kunne ikke allikevel, og da sa han at tilfeldigvis er samarbeid min også veldig god til å skrike og synge. Åja. Tenkte jeg, må jo bare prøve det. Hvis han var helt perfect match, det. Sier du det, ja. Så det er jo helt konge. Og så spurte jeg Fredrik om han kunne hjelpe meg en gang, eller på en konsert, da han syntes jo det var litt gøy, så han ble med. Mm. Nå har vi holdt på i 1,5 år med den besetningen. Wow. Det var han som var med fra starten av, eller? Ja. Ah, så han er back in. Han er back in. Kommer krypende tilbake. Ja. Ja, sånn er det alltid. Og etter den ene konserten så fant han ut at det var litt gøy å spille live igjen også. Ja. Ok. Det er gøy da. Så det har vært litt, det har ikke vært bare. Du har ikke fått holdt på samme crew hele veien, holdt jeg på å si. Det... Jeg føler meg som norske Spinal Tap Light. Ja, heldigvis. Jeg vet hvor trommisen er da. Det er jo fordel. Ja, ok. Ja, det er jo en fordel. En stor fordel. Men er det banko på musikere, eller? Nei, men det er veldig vanskelig å finne noen du har både kjemi med, og i hvert fall den metalcore-stilen som jeg føler vi spiller. Nå begynner den jo å komme litt da, i Norge. Men det har jo hovedsakelig vært black metal som det går i. Mm. Så det å finne musikere som liker samme sjangeren, og ikke minst da kjemien, det er jo det aller viktigste, spør meg. Ja, dere er jo på rett sted kanskje, sånn geografisk, hvis man skal finne folk som liker metal, black metal og alt det. For Skandinavia, Norge er jo kanskje oversnittet i folket gjennomsnitt. Nei, jeg prøver å prate, unnskyld. Hva skal jeg si? Det er veldig mange som er interessert i den type musikk her da. Ja, ja, absolutt. Kanskje i forhold til gjennomsnittet i andre land. Mm. Men det er jo litt historie bak det her oppe i nord, så det er vel kanskje litt enklere. Men for det er veldig mange som spiller i flere band, 3-4 band, og reiser rundt og styrer og ordner, liksom har sin fulle hyre med alt det der. Så jeg tenkte, ok, kanskje det er vanskelig å få tak i gode folk. Men som du sier, da, kjemi har jo mye å si. Ja, det har alt å si. Ja. Og det var veldig gøy første konserten vi spilte også i sommeren 2022, for da hadde vi bare øvd i 1,5 år eller noe. Ja. Det var ikke på en måte så lenge. Og fikk så mye kommentarer fra folk som hadde vært og sett oss før også, og bare sa at det er det her som er Beyond the Barricade. Mm. Vi så at kjemien bare klikket hos alle med en gang. Og ja, vi bare koste oss på scenen egentlig, og så, ja, jeg tror det ga mer smak. Hater egentlig alle sammen. Ja, ja, jævlig gode skuespillere. Ja, det er ikke bare, og det skal ikke bare kjemi heller, for du skal jo faktisk treffe folk som legger inn innsatsen. Det tar tida det tar å møte opp. Det er jo ikke bare å møte opp på show, tenker jeg. Du må jo kanskje prøve seg litt innimellom med noen treninger og øvinger og sånn. Ja, Fredrik! Det er også, synes jeg, er veldig gøy, for det er utrolig kompetente musikere jeg har fått med meg nå. Vi har jo ikke alltid fått det så mye øvinger sammen fullt band, fordi folk jobber og livet generelt. Men det viser seg at folk øver jo mye hjemme, fordi gangene vi kommer på øving, så sitter jo ting ganske fort. Mm. Så det også er jævlig gøy. Ja, det er greit. Jeg kan tenke meg den største utfordringen liksom, fordi at bandprosjekt, da er det mer enn en. Det skal klaffe for mer enn en. Du skal treffes også ofte, og så får man familie, unger, hus som skal males, og innkjørsler som skal makkes. Det, liksom, det skal klaffe. Ja. Skal det. Og så blir det fort litt gnisninger også, hvis ikke sant noen legger inn mer innsats enn andre. Det er så mange sånne feller å gå i. Mm. Så i hvert fall hvis man skal da holde ut i 10 år, 15 år, 20 år, så det er ikke alle som kommer gjennom det nålet, og det er jo forståelig da. Det er nesten umulig å få til. Ja. Ser jeg bare med podden her, altså hun var 2-3 stykker, ikke sant, og prøver å få det til å klaffe for alle sammen hver gang. Det er ikke alltid like lett, altså.
Det er ikke det. Så vi får se hvor lenge du holder det skuespillet ditt da, med hvor mye du hater oss. Ja, det er det da. Jeg jobber med meg selv altså. Ja. Det tar litt tid. Ok, det der selv du jobber med. Det blir ikke bare dem om å endre seg. Jo. Ja. Hvorfor ikke? Det hadde jeg også gjort. Mye enklere egentlig. Neida. Og dere har litt ny musikk utifra i år, har dere ikke det? Fra 2023? Jo. Kult. Vi slapp tre singler, eller en helt på slutten av fjoråret, og to til på nyåret. Mm. Og så slapp vi to singler fra kommende skive. Ja, for jeg skulle spørre, bygger vi oss opp til et lite album her, eller ja. Akkurat? Vi gjør det. Så det siste, vi gir ut tre singler, den siste kommer ut neste fredag. Kult. Og så kommer album i januar da. Alright, januar. Ja. Magisk. Er det noen show som er knyttet til det albumet nå? Noen release-konsert, eller er det noe sånt? Ja, da... Og ny kjenne. Da har vi booket John Dee, faktisk. Ah, for sikkerhets skyld. Ja. God damn. Vi har spilt på en del utesteder, og da tenkte jeg sånn, nå har jeg lyst til å slå litt på stortrommet og booke John Dee. Mm-hmm. Så da har vi med oss Two Minutes Hate, som har vært her. Hei, den kjenner vi, ja. Kingseeker. Hei, de kjenner vi, ja. Og Anchors, hvis dere kjenner til de. Jeg kjenner til navnet. Jeg har ikke møtt dem selv, det har jeg ikke hørt, jeg heller ikke sett dem. Nei, så. Ja, så litt samme gata som oss, metalcore. Dritflinke okay. Og hyggelige folk. Mm. Det kommer du nok med. Det blir kjempekult. Fire band. Wow, har du en dato på det? Eller så? Fredag 19. januar. Fredag 19. januar. Folkens, John Dee. Kjøp let, kom. Ja. Jeg kan i hvert fall gå god for de her bandene. Det, tre av dem kjenner jeg til, og det siste, hvis de i samme sjanger og klasse, så er det ikke noe annet å si. Ja. Da blir det bra, ass. Ja, men det fett. Og må du, er det sånn det funker at du må boke John Dee selv, holdt jeg på å si? De boker ikke deg. Nei, vi er ikke der enda. Så da okay. Sendte jeg mail, og så spurte de hvor mye, mange folk vi kom, tror at vi kommer til å trekke. Mm. Da sa jeg vel sånn, jeg vil tippe et sted mellom 100 og 120 kanskje, mm-hmm. Og forhåpentligvis opp mot 200. Jeg har liksom sittet med kalkulatoren og beregnet hvor mange personer hver enkelt medlem må ta med seg for at vi skal nå 200. Ja, okay. Så da må vi alle ha med 13 stykker. Ja, ser du der? Det er overkommelig. Det må være overkommelig. Jeg har drivet og hora meg rundt til alle jeg kjenner som liker den musikken og bare, dere har ikke veldig lyst til å komme og støtte noen søte gutter og jenter på litt underground musikk. Ydmyk. Ja. Så foreløpig har jeg fått nesten 70 ja. Så, wow. Forhåpentligvis får jeg med de. Ja, det hadde vært dritfett. Det hadde vært kjempefett. Er det full promotering nå da? Ja. Ja. Kjøpte akkurat sånn promotering på Insta og Facebook for par tusen kroner. Så. Par tusen, ja. Ja. Inn i granskøen. Jeg har kjøpt noen sånne annonser der, men det har ikke jeg brukt så mye. Det er bare for å teste litt, ikke sant? Bare for korte perioder og se om det gir noe ekstra rekkevidde, men der og da følte jeg ikke det var verdt det, så jeg stoppet med det. Ja. Bare for å sjekke litt ut. Er det flyers og sånn også? Jeg har foreløpig ikke gjort det, men vi må gå og henge opp litt plakater og sånn. Så... Ja. Er det en greie enda, det? Flyers, du ser jo dem hele tiden, men man er litt bortskjemt med sosiale medier og de tingene. Tenk man ser, hvis man ser en kul flyer, så er det sånn at du tar med deg hjem og henger den på veggen. Det... Mm. Ja, ikke sant? Ja. Faen heller, ja. Det så får vi vel egentlig bare begynne å gå og dele ut flyers. Late som at vi er fra en sånn der turistbuss eller noe sånt. Og bare her. Og bare, her, hva er det her for noe? Nei, du må vente noen måneder, men kom på John Dee. Mm. Oh, gå dør til dør. Hei, hei. Dør til dør. Selv ikke lodd. Fyre flyers, den. Selger billetter, da. Hadde det funket å selge konsertbilletter dør til dør? Bare sånn som du selger. Det er ikke så vanlig, så kanskje. Jeg tror du er inne på noe. Jeg vet ikke om jeg hadde lyst til å gjøre det. Nei, jeg er sikkert litt rart på folk, bare, hva i alle dager gjør du her, liksom? Kanskje jeg skal gjøre... Så skummel ut. Hva du egentlig vil, her? Hvorfor er du her? Kanskje jeg skal gjøre det, gå rundt og bare spørre, hei, vil dere høre på podcasten min? Er det rart, eller? Dra hjem til folk og spørre. Jeg kan tenke meg det innenfor det. Ja, ja, det vil jeg si. Ja. Har dere fått gjort mye gig sammen, da, dere? Hvor lenge har dere, gruppa dere er nå, vært i sammen? Totalt var det ish. Totalt. Ja, det var vel sånn april, tror jeg, mars-april 2022, da vi begynte å spille sammen. Okay. Vi fikk spilt en del da. Første konserten var vel i juni. Mm. Ja. Hvor dere spilte da? Brugata. Brugata. Ja, snakket med Nick fra Anchors. Så fikk spille første konserten vår der sammen med Kingseeker. Og så har det blitt litt... forskjellig. Vært på Krøsse, Uhørt. Hvor andre steder var det? Jeg spilte på Salt, hvertfall. Ja, Salt også. Mm.
Subscene. Ja. Så det ble... Italia. Ja, og så fikk vi to utenlandsturer i fjor da. Det Nei, gjorde ikke det. Det var helt sjukt. Hva? Fortell. Det er et kompisband som heter Dead Like Juliet fra Italia. All right. De tok kontakt med oss på Facebook i 2018, tror jeg det var. Helt tilfeldig. Jeg spurte om vi kunne hjelpe dem med en konsert i Oslo. Så alle sa ja, selvfølgelig. Så vi spilte sammen med dem på verkstedet, ble best kompiser med en gang. Wow. Og da, helt siden da, så har de hele tiden vært sånn, du må komme til Italia og spille. Nei, sorry. Og så fikk jeg melding av dem i fjor sommer om at de skulle spille på en førfestival i Göteborg, og lurte på om vi ville ha en spot der. Det kunne vi jo ikke takke nei til, så vi dro ned, spilte sammen med dem der, og da maste de fortsatt på, dere må komme til Italia. Bare, ja, vet du hva, vi gjør det. Vi bestiller billetter nå. Så da fant vi en tur hvor vi dro til, fløy til München, og så kjørte vi derfra til Kaltern, heter det Sydtirol. Det er helt ukjent, ja. Bondelandet. Ja, nord i Italia. Ok. Så da spilte vi sammen med to lokale band derfra, og Stinn Brakke tenkte jo liksom, her kommer vi fra Norge. Ingen i Oslo har jo hørt oss om oss omtrent. Mm-hmm. Skal vi til Italia spille, men vi gjør det selvfølgelig for opplevelsen. Ja, ja, ja. De bare spurte oss, ja, dere på turné, eller hva skjer? Og vi bare, nei, vi skulle jo bare spille det konsertet her. Ja, verdensturné, folkens. Vi tok turen, vi. Det kult da, for det ofte noe man bare sier når du treffer folk, ja, må komme hit og spille, lalalala, men så blir det faktisk noe ut av det. Mm. Det fett, ass. Ja, det sykeste opplevelsen jeg har hatt konsertmessig. Helt stappa folk, morsa, crowdsurfa til og med. Wow. Aldri... Fint sted også, det var jo sånn der gammel togstasjon, eller ja, mm. Det var skikkelig fint lysatt og helt gammel, sånn ungdomsklubb, tror jeg det. Ja, det var vel kanskje det. Ja. Mm. Lyden var jo helt syk. Hele genseren min rista liksom av lydbølgen. Det var kul scene, altså. Ja, mm. Ja, hvordan var publikum der? Det høres ut som det var bra, da. Men, gjerne. Klikket helt. Aldri solgt så mye merch, og vi fikk jo så mye gode tilbakemeldinger, og alle var bare at vi må komme tilbake. Wow. Så det var... jeg lever fortsatt på den der. Ja, visst faen. Du må jo kanskje dra og headline litt etter hvert, da. Det tydeligvis et publikum der nede som liker det dere driver. Ja, det var gøy. Ja, visst faen. Det var kanskje å skape litt nettverk og sånt, men det har dere allerede gjort. Nede til Italia i hvert fall. Da har vi fått kontakt med et band som var og spilte der som opprinnelig er fra Vienna. Mm. Elin heter det. De har begynt å komme seg litt i også, så kanskje vi kan slenge oss med på de en dag når vi skal ut og turnere. Bli med på turné, det var lett. Mm. Er det noen som har noen erfaring med å turnere over tid? Ingenting. Dere har ikke noe sånn... Det er sånn gigger her og der, følte jeg. Ja. Ja. Det er jo litt sånn romantisk, den der kjøre rundt i en bandvan og leve livet på veien. Og... Lukter svett og alt det greia. Ja, ja, ja. Man blir vel veldig godt kjent, tror jeg. Det gjør man. Det er vel kanskje der om man ser ofte om det brister eller bærer hele det prosjektet. Jeg tror det har vært mye gnisninger. Begynner du å kjøre hver vår egen bil? Er sånn, nei, du kjører alene. Ja, fy faen. Kanskje lettere når man virkelig får budsjett og sånn, og du har busser og litt mer komfort, og kan få litt avstand fra folk og sånn. Det tror jeg nok er litt lettere. Men i starten så må man bare innfinne seg med at... det er litt sant. Ja. Det er litt charme også. Det blir sånn skikkelig roadtrip. Norge rundt eller Europa rundt. Sitte litt rangt i bilen. Vi har gjort det når vi kjørte til Göteborg og Italien, egentlig. Mm. Göteborg var jo hysterisk. Vi satt jo da 5 stykker i den bilen til Göteborg, og satt jo liksom småtrangt i en litt liten bil og med alt med musikkutstyret. Det var jo en varm sommerdag. Ja. Okay, over gjennomsnittet varmt. Det er nesten sånn der, hvor mange rockere får du plass til i en sånn polo? Det er ikke klovna, men det er mange folk som hadde mye hår og mye instrumenter klemt inn i en sånn bitteliten bil, kjørt rundt omkring i Europa og Norge og overalt. Jævlig mange av dem. Det er funnig, altså. Men du skaper jo mye historie og sånn også. Mm. Göteborg var bra det også. Ja, det var ikke så mye folk der, men absolutt en veldig morsom opplevelse. Mm. Det var synd når vi kom på hotellrommet. Var ikke noe øl å få? Hæ? Ja. Potetgull fikk vi. Ja, det er noe positivt. Ja, men hadde dere rider da? Nei, vi fikk ikke det der. Eller vi fikk jo mat og sånt, men vi er takknemlige for det. Det var bare vi hadde håpet noen av oss på når vi kom til hotellet, bare sånn der, kanskje en pils før vi skal legge oss. Ja. Men det fikk vi ikke. Var det ikke minibar, eller? Nei.
Men du måtte sikkert betale selv, uansett. Det som er jævla skummelt, altså. Nei, men det er jo... Så Rider, jeg vet ikke hva jeg tenker om det. Det er noen som har det. Og de snakker jo akkurat om det nå, at det er veldig mange festivaler, eller arenaer, kulturhus, eller hva det nå er, som ikke serverer alkohol på Rideren. Så Backstreet Girls kunne ikke turnere mer i Norge, stod det. Så, jeg tror faktisk de bare gir faen. Ja, det er kult, altså. Du kan ikke nekte Backstreet Girls å drikke, tror jeg, før konserten. Nei, det høres ut som dummeste du kan gjøre. Ja, jeg tror det. Men hva er greia? Skal man passe på at like, folk ikke drikker for mye før de går på konsert? Er det kulturarenaen sin jobb å gjøre det på en måte? Eller er det greit at de tar et standpunkt og sier, her serverer vi ikke alkohol til dere, sånn er det bare? Jeg føler det er veldig opp til en enkelt, liksom. Altså, så lenge du er dugelig nok til å spille, så går det. Mener at det litt i overkant hvis scenen kommer og sier vi serverer ikke noe til dere her? Ja, det kommer litt av på stemningen å stå, egentlig. Kanskje hvis de nekter dere å begynne å drikke i det hele tatt? Da hadde det jo vært litt rart. På et sted man kan drikke, så blir det rart, kanskje, ja. Ja, i hvert fall stikke og kjøpe noen pils selv, da. Men, nei, jeg vet ikke. Jeg synes det er rart. Det er jo mange som liker en liten dråpe før de skal på scenen. Det er liksom å få en liten shot eller et eller annet, bare lugne litt. Så det kan hjelpe mange. Det fine med stemningen i Beyond the Barricade er at vi... hyper opp hverandre, så slipper du å drikke noen ganger også, ikke sant? Ja, det er sant. Ja, det er hypen, det er det som, ja. Er noen av dere som noen gang har vært litt for overstadig før du går på, og vært litt nervøs for det? Kanskje mer hangover, tror jeg. Hangover? Nei. Hangover, ja, kanskje ikke bra det heller å ha. Nei. Ha litt sånn hodepine i dag, ja. Dårlig planlagt å ta festen dagen før konsert. Nei, jeg tror de fleste av oss egentlig i bandet er jo sånn, vi drikker kanskje noe før vi skal spille, men det, festen skjer da etter. Ok. Ja. Er det noe man liksom legger opp til at det blir party etter showet? Ja, eller party, det blir flere pils hvertfall, men ja. Det blir flere pils, ja. Se om man rekker nattogget igjen. Du var ikke i Italia, så glemte jeg rett og slett å drikke. Jeg tok ingenting. Og så bare kom jeg på, oi. Ja. Vi fikk jo sånn digg juice der, sånn. Digg juice, ja, stemmer det. De glassflaskene. Jeg husker ikke hvilken type det var, om det var mango eller noe sånt, men det var dritdigg. Sier du det, ja? Ja, tenk alkohol da, vet du. Nei, det er kanskje gode blandet i vodka. Nei, jeg tenker hvis du tar alkoholen ifra mange rockerband, så er det kanskje noen som sliter på å gå på scenen også. Ja. Skulle tro det, hvis det fortsatt er sånn som det var på 80-tallet i hvert fall, så vet jeg ikke. Trenden har jo snudd veldig, den føler jeg egentlig er ganske grei i bandet her også, at det er ikke noe must å drikke før man går på, om man vil ta seg en øl eller noe sånt, så helt greit. Har egentlig vært litt sånn småstreng tidligere også, at før man går på scenen, da skal man holde seg i skinnet. Jeg driter om dere tar en øl, liksom, men hvis man kommer på scenen beruset, synes jeg er litt kjipt når du har brukt så mange timer på å øve og skrive musikk, og så, ja, jeg har litt dårlig erfaring med det fra tidligere band. Ja. Jeg synes det er ganske vanskelig å holde balansen igjen når jeg skal headbanger på. Så jeg må ofte holde meg fast i mikrofonstativet, og det er uten noe som helst. Ja, og hvis jeg hadde liksom tatt en del eller to, så da tror jeg i hvert fall jeg hadde slett å holde meg på beina. Altså. Men passe på, Fredrik står jo alltid på den siden av meg. Han, da er det liksom gitar. Det er ikke de største scenene vi har spilt på, så da kommer det gjerne sånn gitarhode sånn der. Og hvis jeg ikke har oversikt over hvor den er til enhver tid, så da kan det fort gå gærent. Altså. Har det skjedd noen ulykker foreløpig? Nesten, men nesten, ja. Fredrik kan passe på han. Han vet at faren er der, så... Ja. Det har ikke skjedd noe ennå. Jeg snakket med Elias Jakobsen. Elias Forberg heter han jo, kunstneren. Han hadde jo på Husmania en utstilling hvor han også hadde konserter. Lovål blant annet spilte der. Så hadde han hengt opp bilder på veggen, og det var jævlig fett. Jeg var der nede. Og det var jo en tulling da som klarte å ramle fra dansegulvet og over scenen og rive ut i kablene til... til gitaren forsvant, eller var det vokalen, jeg husker ikke, og smekka mikrofonstativet rett i trynet på en av dem, så han fikk jo sånn der rutet mønster i leppa. Så driver vi og snakker om det i en annen podd med Love All. Hvis det var han selv, Elias, som arrangerte det, som hadde snurret rundt på den, så gikk det og snublet og ramlet, og så det ble brått veldig stille. Det var noe godt da. Det var en artig greie. Veldig artig greie. Jeg tror vi har det på film. Kan bruke det som utpressing. Ja, faktisk. Neida, han tok ansvar for den han gjorde, altså. Det var gøy. Det var, faen, hvem andre som spilte på den kvelden? Jeg husker ikke det. Jeg husker Lovål spilte der i hvert fall. Den som var på scenen når det skjedde, så det er veldig... Kjenner dere til dem, eller? Navnet hørtes kjent ut. Ja. Fuzz Rock, hva det er det? Tror du? Ja, jævlig bra. Det var kul. Bra live. Så anbefales absolutt. Ja. Så, nå fikk jeg en inndrop av dem også. Ja. Veldig bra.
Men du, hvordan kom du inn I vokal, egentlig? Å synge, og du, jeg har jo hørt litt, det jo, ja. Det jo bra. Ja, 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 ja. Har du noen trening, offisiell trening, eller det hobby? Det jo hobby, men jeg har gått en vokalcoach. Vokalcoach, ja. Ja, okay. Katarina heter hun. Ah. Så Google Katarina vokalcoach. Shout out til Katarina. Ja, hun rå. Egentlig historien startet først med at jeg digget metall. Jeg har alltid digget metall siden jeg var liten. Du har det, ja. Så var det en litt sånn byggende, det bygget seg opp sånn frustrasjon. Jeg har lyst til å ikke bare høre på, men jeg har lyst til å gjøre musikk. Du ville være med, det. Ja, ja. Og så hadde jeg prøvd å klimpe på gitar litt, og så, men jeg gikk jo lei ganske fort. Så var det sånn, ja. Så tenkte jeg, vokal kan jeg prøve. Så du letet litt sånn etter hvilken rolle du kunne ha, og ja, jeg gjorde det. Hva du likte og sånn. Ja. Ok. Så husker jeg øvde litt sånn på videregående, så øvde jeg litt sånn for meg selv da, ute I skreven. Så tenkte jeg, nå har jeg det, nå det bra. Så tok jeg, våget meg til en sånn litt opptak på telefonen. Og da, når jeg hørte på det, da sluttet jeg å synge for en stund. Det var ikke bra I det hele tatt. Det var elendig, ass. Så, men jeg tok motet til meg etter noen år og tok kontakt med en coach da. Og det var mens jeg var student I Ås. Og da kom jeg bort til en som heter Harriet, som jobber som vokallærer der. Og utdannet I det de kaller for complete vocal technique. Complete vocal technique? Ja. Så det en utdanning på det faktisk I Danmark. Ok. Så du kan, ja, du kan ta en utdannelse der, og da kan du være sånn coach da, I den teknikken. Og det sånn, ja, det omfatter ikke bare synging, men all bruk av stemme, egentlig. Sånn snakking, holde tale, teater. Så hvis du skal være en sånn offentlig speaker eller noe sånt, så kan du faktisk få terpa litt der? Ja, du kan faktisk det. Sånn, så de har veldig fokus på sunn teknikk da. Så de har, jeg vet på det, den høyskolen eller universitetet, eller hva de nå kaller det I Danmark, så har de sånn, folk som ser på, stikker sånn kamera ned I halsen på folk, og så ser de hva som skjer da, I halsen. Mm, science. Så det skikkelig, ja, det heavy science. Ja, faen altså. Ja, så, det bra. Ja. Harriet, hun skjønte jo etter hvert hva slags sjangerinteresse jeg hadde da. Så typisk når du går til en sånn coach, så skjønner de, de fokuserer liksom timene på det du interessert I da. Det ikke sånn, ok, du skal lære deg å synge, da kjører vi klassisk, sånn som jeg som coach alltid har gjort det. Mm. Ja, det var det jeg lurte på også, om du liksom må gjennom en sånn overall-greie bare, hvor du liksom alle basene der, og du, det det vi skal lære. Eller kan man finspisse det litt på den retningen du selv ønsker? Og ja, det var en sånn basic-greie som jeg gikk gjennom med henne I Ås da. Mm. Og da lærte jeg sånn, ja, støtte og forskjellige, de har veldig mange rare navn på det I Complete Vocal Technique da, hvor de, ja, har sånn forskjellige begreper på ting, modes og sånne ting. Det vel fagspråk der også, tenker jeg. Ja, det det. Som alt annet. Ja, det det. Mm. Så også det de ikke skal skjønne hva jeg snakker om. Ja, ja, ja. Det egentlig bare det utdannelsen det bare å lære seg de der uttrykkene og fagspråkene. Og så høres man jævlig important ut, og så. Det høres veldig viktig ut. Og det sånne der veldig pedagogiske plakater og sånn på det, inne I det rommet til den coachen, da. Og så, ja. Nå skjønte jeg etter hvert, ja, metall greia di, skjønner jeg. Og da kjenner jeg en som også tar utdannelse da, I CVT, som short for Complete Vocal Technique. Og det var Katarina. Katarina, ja. Ja, så hun lærte meg da growls og screams og... Åh, det en streng østeuropeisk dame, eller? Ikke, ja, streng kan man si. Nei, hun ikke streng. Hun veldig hyggelig, veldig snill. Ok. Kanskje en av de snilleste personene jeg vet om. Ja, men det bra. Ja. Være snill og streng også, vet du. Ja, ja. Nei, men det alltid sånn når jeg skal lære om det dans eller sang eller noe sånt sånn klassisk og sånn, så det en eller annen streng dame fra Østeuropa som står og smekker deg der. Og, nei, holdning, nei. Så egentlig så lærte hun deg ikke å skrike, hun ba deg egentlig bare om å hente et eller annet. Ja. Nei. Nei, hun å være på teamet der, det sånn, you can do it, jeg tror på deg, du klarer det, du tøff. Det skikkelig sånn, ja. Ja, det jo bra. Du får veldig sånn boost da. Ja, ok. Så cool. Timene med henne da, klikket det med en gang. Så vi fant ut at growls, spesielt å kombinere det de kaller for grunt og growl. Grunt? Ja. Det var det som funket best for meg da. Så det... Hva forskjell på grunt og growl? Hva skal vi si? Ja, skal vi si.
skal man si? Er det noe man skal lage et eksempel? Ja. Jeg får kanskje bare avstand til, til mikken. Men ja, grunt er sånn. Den lyden. Ja. Mens growl er. Og ja, så det litt sånn forskjell på hvor du legger det egentlig. Ja, det er to forskjellige sånn effekter da, som de kaller det. Ja, se der. Kombinerer de to, da fant jeg ut at det funket for meg. Så vi bare terpa på det da. Ah, kult. Og da bare øvde masse på det egentlig, og så har det, ja, det ble jo lagt merke til da, av ulike folk som så etter vokalist, så da. Ja, hvis du har en jente da, som growler, det blir ikke kulere enn det, spør du meg. Nei, altså. Det har blitt merke til det. Ja. Ja, det må jo være ettertraktet som faen, tenker jeg. Ja, uten tvil. Jeg har vært borte et par stykker, og det er kult altså, når dere får til det. Det er magisk. Det er magisk. Jeg snakket med Wither Branch, Kent Ivan der, han har snakket litt om det. Han lærte seg å growle selv, og. Sånn helt i starten, og han var veldig sånn backing og sånn, så blåste han vel ut alt sammen på 5 sekunder, så gikk det fra kakemonster til bjørnebetjent, tror jeg vi sa. Gikk fort, han hadde ikke stemme igjen i det hele tatt. Er det noe du har merket, du, at du må liksom lære deg å distribuere det utover hvis du skal gjøre en hel gig? Det er jo det bra med å gå til hun, Katarina, da, var at hun var veldig fokusert på at det skal aldri gjøre vondt. Så du lærer på en måte å holde ut over lengre tid da. Så med riktig teknikk så skal det ikke gjøre vondt. Men det er ikke alltid så lett når du på en måte pusher det litt da, over i noe du ikke kan så godt. Og gjerne over tid, fordi man trenger energi for å få støtte nok til å ha en sunn teknikk da. Ja. Så når du blir sliten over en periode så kjenner du at da er det lettere å gjøre feil. Og med en gang du gjør feil, så kjenner du at det er lett å bli hest da. Ja, det er mye teknikk, sikkert. Det er det. Så man skal passe på å ikke pushe det over evnene, for det er ikke bra. Nei, det kan jeg tro. Og du, hvordan var første giggen da, når du skulle opp på sengen growle? Første giggen, min aller første gig, det var med band. Det var som student. Jeg spilte med noen andre studenter i et metalband da. I Ås. Så det var. Jeg følte at det var så mye energi der, at slapp jeg egentlig å tenke så mye. Ting bare skjedde, og det var supergøy. Så det hjelper egentlig bare å ha mye energi, bli giret av publikum. Og kanskje det er lettere ja, hvis det er ordentlig trakt, ja. Det er mye liv i stedet for at det er veldig stille, og du skal snike deg ut på scenen der, og det er liksom 7-8 stykker som står gjemt i hver sin krok og skal se. Altså, ja, så blir du veldig synlig der. Ja, energi er viktig. Det er veldig lett å overdue ut, at nå, å si liksom til seg selv, ok, nå må jeg trykke skikkelig på, og så må du egentlig passe på å slappe av, og ikke, liksom, ikke bruke opp all energien på en gang. Da kan det fort gå gærlig. Men ja, nei, selve settingen rundt konsert, synes jeg hjelper på å ha en god teknikk. Da. Ja, det er klart, det er jo basisen. Hvis du vet at du kan gjennomføre det, så gjør du jo ting mye lettere. I hvert fall for selvtillit og alt det der, og så er det egentlig bare å gå og gjøre det. Ja. Og så er det sikkert mye erfaring du plukker med deg underveis, som kanskje ikke kan læres bort. Ja, det har hendt sånn rundt, når det har gått sånn 20 minutter ut i giggen, da er det sånn, oi, nå kjenner jeg begynner å bli sliten. Og så er det sånn, nei, 20 minutter til. Så da Shit. Bare hente frem nye krefter. Det er en powerbank. Powerbank, ja. Faen, og det skulle man ha det, egentlig. Finner du opp det, så tror jeg du har gjort det. Da kan du kjøpe din egen arena og spille på, hvis du vil. Det har vært nydelig, altså. Energidrikk pleier å hjelpe. Gjør det det, altså? Ja, for meg gjør det det. Men hvis du skal ha noe for stemmen, er det noe du vet om som faktisk hjelper? Jeg tror vann egentlig er det beste. Vann, ja. Ok. Så jeg hørte sånn triks, hvis man har blitt skikkelig hes da, en dag. Så jeg hørte sånn triks at man, hvis du puster inn sånn vanndamp. Fordi hvis du drikker ting, så det kommer jo ikke i nærheten av stemmebåndet. Sånn. Hvis du drikker, så bare liksom prøver å prøver shake det. Prøver å puste vannet. Ja. Inhalere vannet. Det er kanskje noe med vann som bare gjør at du får litt sånn. Jeg tror det sitter mest i huet, egentlig. Oppfriskning. Ja, men hydrering kanskje det har noe. Kanskje det skjer noe med kroppen nå, jeg vet ikke. Man blir jo tørr i munnen, da. Det har jeg jo litt å si, da. Ja. Jeg har hørt mye sånn honning, og det er masse sånne ting som liksom skal være bra for halsen og sånn. Om det gjør noe med stemmen i seg selv, vet jeg jo ikke, men
Jeg husker jeg hadde sånn der spray med noe sånn der som jeg hadde fått på apoteket. Smakte veldig godt. Men jeg hadde veldig troa på at det hjalp mot sår hals hvis jeg liksom kjente at jeg begynte å bli litt forkjøla eller noe sånt før en konsert, så bare Stemmespray. Ja, jeg tror hodet mitt var sånn, dette funker, og da funker det. Men når jeg ble tom, så sluttet jeg med det. Det var har vi annen idé? Stemmespray. Kan du, stemmespray. Det, i dag skal det være Johnny Cash. Ja. Oh. Faen, det hadde vært nice, eller? Du har jo noen sånne heliumgreier som får stemmen din lys, ja. Men du har den andre greia som får den kjempemørk. Har dere hørt det? Ja, det har jeg hørt. Faen, var det for noe igjen? Ja, den har motsatt effekt. Det er jævlig funnig, ass. Jeg husker ikke hva det var. Ikke heller. Nei. Det hadde vært så gøy å bare bruke, eller puste, jeg vet ikke hva slags glass det er, men prøvd å growle med den. Bare inhalere alt sammen. Inhale, I did inhale. Er det ingen som har tatt skade av å bare prøve alt, er det det? Nei, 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 nei. Nei. Eksperimentering har jo aldri drept noen. Nei. Jeg vet ikke, altså. Jeg har jo sagt det mange ganger før, du ser på mine forbilder jeg hadde fra 70-80-tallet, ikke sant, når det kommer til rock og metal, og ja, metal hadde du vel knapt på 70-tallet, men vi snakker om forbilder i dag, og man skal ikke bruke dop, og man skal ikke drikke, og du skal liksom være seriøs, og lalalala. Jeg skjønner jo at de er seriøse nå, de er store bandene som turnerer, og de er 70 år gammel, fordi at, let's face it, det er kanskje vanskelig, men jeg tror ikke min generasjon har blitt skadet av å ha de forbildene som ramlet om i heroinrus på scenen. Altså, vi visste jo hva det var. Det var rockere som ikke gjorde annet enn å bare drikke og russe seg og ha det gøy og spille. Og dem som overlevde, dem gjorde det bra. Det er jo basically det det går i. Så, men det har ramlet litt bort. Du ser ikke så ofte dem som gjør det old school akkurat sånn. Og det ser Ozzy Osbourne har blitt litt roligere. Han er blitt litt roligere. Han er det. De må kanskje nevne igjen Backstreet Girls da. De er vel kanskje det bandet de nærmest gjør det på gammel måten. Ikke legger noe imellom. De tror jeg er glad i en fest og skaper liv og trenger nok en liten Jack Daniels flaske innabors. Det er kult altså. Men det er litt respekt av det også, egentlig, tenker jeg. Hvis du klarer det. Jeg vet ikke hvor lenge Ozzy gikk før han havnet på vannvagna, men Nei, han har vel vært av og på han. Han har vel vært av og på, ja. Ja, du så jo nå han hos tannlegen, og de prøvde å gi han sånn lystgass for å få han til å Nei. Nei, nei. Tannlegen ga han det som var lov og litt til, men det Han har bygd seg opp en toleranse for det meste, den mannen der, altså. Stakkars fyr når han skal til tannlegen, må han tåle alt. Det må være kjipt, ja. Hvis du faen ikke bedøvelse biter på deg lenger. Nei, du må bare stå i det, rett og slett. Eller så må du bare slå den i bakhjulet med et ballen på. Det er liksom eneste løsningen. Ja, rett og slett. Natta. Ja. Hvor dere har hentet inspirasjon da fra barndommen og ungdomstida? Er dere alle rockere her? Eller har det Jeg har egentlig vært sånn blues-jævel. Blues-jævel? Jeg hørte veldig mye på John Mayer før, og så åpnet jeg meg selv litt mer for metal. Altså, jeg hørte på Motionless in White på ungdomsskolen, men var sånn at nei, ingen av vennene mine liker den typen. Så bare, da sier jeg ingenting nå. Og så møtte jeg disse flotte menneskene, så da da klekker VG. Da er det metal all in. Ah, ok. Ja. Ok, men det begynte med litt blues. Veldig mye blues. Åh, er litt sånn gammel blues det også, eller? Ja, altså litt grann Jimi Hendrix, altså er han Joey Bonamassa i hvert fall, mm-hmm. Og John Mayer som er hovedidolet når det kommer til gitar da. Ok, John Mayer? Ja. Ja, han er dyktig han, altså. Han er jævlig dyktig. Ja, ja, ja. Det er fett, altså. Jeg er veldig glad i blues, det har jeg blitt de siste årene da. Eller siste 10 årene, kanskje. Det var, før så var det jo først bare Guns N' Roses. Guns N' Roses, det var det jeg hørte på. Jeg nekta til å høre på Metallica, for det var ikke Guns N' Roses. Ja, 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 det var litt sånn der på skolen, vet du. Du hadde dine favorittfotballag, favorittband, veldig viktig. Og så klarte jeg å utvide horisonten litt grann når folk sa til meg, det er mye bra musikk der ute, du må prøve. Og teste å dyppe tåa litt grann. Ja, det er faktisk, ja, faen, Metallica er ikke så gært da, ikke sant? Og så dukket opp band etter band, og da klarte jeg å ok, da er det rock, metal, det kan vi gjøre, men du kan ikke gå utenfor det. Du kan ikke ha noe pop, du kan ikke ha noe blues, du kan ikke ha noe, altså ingenting annet. Det er sånn skikkelig sånn der, åh, hører du på P4 eller? Fy faen, her skal det mobbes. Men så blir man litt rundere i kantene etter hvert da, tror jeg. Og faren min var sterkt delaktig i det da, med blues og sånn. Vi dro til New Orleans og fikk være der og med noen lokale og reise rundt og se på de her lokale blues-gitarristerne og musikerne som henger på hjørnene og spiller i pubene og barene rundt omkring. Fy faen. Da fikk jeg litt sånn, goddamn. Det var kult, ass. Ja, det er jo nesten helt med rota av den type musikk. Det er vel nede i sørstatene der.
Og det var fett, det var veldig fett. Så da åpnet det seg en ny verden for meg, og Stevie Ray Vaughan og B.B. King og de her gode gamle der, det synes jeg var artig. Se de her Blues Brothers-filmerne, Blues Brothers og Blues Brothers 2000. Har du sett dem? Ja, mange ganger. Åh, mange ganger. Det er så nydelig. Det er mye bra musikk de med der. Helt ellevilt. Jeg kjøpte egentlig munnspill etter, jeg tror det var første gang jeg så de filmene, og så var det sånn, ja, vi har munnspill, ja. Ja! Det er så jævla bra. Og hvordan gikk det? Jeg kan ikke spille det, men jeg kan blåse litt på det. Ja, ja, ja. Nå tar vi det for spøtt etterpå. Det er, sånn det. Det er jo noe vi må vurdere å ha med i Bjørn, da. Ja, munnspill. Ja, ja. Ja. Dum idé. Bra idé. Ja, vi kjører det, vi. Ja, men da blir det litt sånn blues eller western umiddelbart som preger over det, hvis du tar det. Det er sånn skikkelig trippelig sin, det. Ja. Men du setter litt sånn kystpreg på det og har sånn trekspill eller noe sånt. Det hadde det sikkert vært. Trekspillmetal, jeg tror ikke jeg har sett det før. Noen som har det? Sikkert noen som coverer noe sånt, men ikke sånn spiller det direkte, tenker jeg. Elektrisk trekspill, sånn som du har velget her, jeg vet ikke. Er det, ikke sett noe? Ikke hørt noe. Det høres ut som noe han der Igor kunne ha gjort. Ja, det sier du godt. Helt sikkert et eller annet sånt. Ja, ok. Nå skal jo være så, hva det heter, man må skille seg ut, vet du. Mm. Man må finne noe spesielt. Igor skiller seg noe veldig ut, da. Ja. Mm. Ja. Han har liksom alle typer sjanger i en låt. Og både han har DJ-brett, så blir det sånn scratching, og så går det fra liksom, ja, klassisk, til sånn metal, og så til barnemusikk, til hva enn du ønsker å høre på. Mm. Ja, det er kult. Jeg er veldig, veldig fan når man klarer å få litt sånn preg over, for eksempel et album, hvor du kan mixe det opp litt. Ok, ikke sånn at du setter inn en ballade eller to der, men ok, la oss si her, ok, her er litt groove her. Det er black metal band, men de har en groove inni der, eller du kan høre elementer av andre ting, kanskje i noen låter. Det synes jeg dritkult. Ja, det mixer opp. Jeg blir veldig fort lei av en hel skive som har akkurat samme type låter hele veien. Det blir litt sånn, enkelt låter er bra å høre på, men hvis du skal høre gjennom hele skiva på en kveld, så kan du bli litt sliten av det. Men hvis du klarer å mixe det opp med litt sånne der andre elementer inni der, så på meg i hvert fall klarer du å fange meg, da kan jeg høre gjennom hele skiva. Enkelt og greit. Er du da? Er det noen favoritter ut og går? Var du metalhead fra du var liten? Det startet vel egentlig rock. Fatteren er gammel rocketrommis og gitarrist. Hva sier du det, ja? Ikke noe sånn superkjente band, men spilt masse med et band som heter Mojo Blues, sånn coverband. Mhm. Så der er det jo Ozzy, Savatage, Skid Row, Motley Crue for alle penger. Wow. Så gikk det vel egentlig derfra til, jeg er jo oppvokst med MTV da det var musikk på TV-en. Ja, det var tidligere. Så da ble det jo fort mye Eminem da, for min del. Eminem? Så, ja, mye right. Hiphop og rap. Og så viste fatteren meg Rammstein, Live aus Berlin DVD-en. Mm-hmm. Ble helt frelst, og så viste han meg Dimme Borger, og da ble jeg frelst. Så det gikk ganske brått fra liksom Eminem til Rammstein til Dimme. Hele spektret der nesten. Ja, egentlig. Og nå så er det vel hører på ganske mye, men det går mye i både ekstremmetall, men også norsk pop. Ekstremmetall og norsk pop? Ja. Der er vi, vet du. Så det er liksom Heaven Shall Burn er et av mine aller største favorittband. Okay. Og Dagny og Anne of the North er to jeg hører ekstremt mye på. Det blir gøy å se din wrap-up på Spotify. I fjor så tror jeg det var Anne of the North, Dead by April, Our Mirage, sånn lo-fi hip-hop-spilleliste som på en måte ikke var artist da, og så et til. Så det var litt forskjellig. Mm. Dead by April, har ikke de akkurat vært her i... Jo, på Vulkan. Ja, ok. Ja, stemmer det. Så spilte de faktisk på Blaker-festivalen også. Blaker! Ja. Det var der jeg sa det, for jeg bor ikke langt unna Blaker. Nei, jeg bor på Sørumsa. Bor du der, ja? Jeg var ikke på den. Det var 5 minutter. Jeg bor ut mot Rånåsfossområdet der, ja. Så ikke langt unna. Nei. Jeg ble veldig overrasket når jeg så at de skulle komme til Blaker-festivalen. Jeg bare sånn, hei. Ja! Og de kalte det for Blaker-festivalen. Blaker! Eller Blackear, var det? Blaker-festivalen. Hva? Faen, det stemmer. Vet du hva? Jeg lekte med tanken om å prøve å få kontakt med dem, og ta et lite intervju med dem, faktisk. Men det fikk jeg aldri gjort, så jeg gikk ut fingeren, rett og slett. Og så får man det ikke til. Var du der, eller? Nei, jeg var ikke der jeg jobbet. Ok. Ja. Har du sett dem live før? Nei, jeg har bare hørt på dem litt igjen. Men ja. Når var det de spilte noe sist? Eller skal de spille? De har spilt i, tror det var september eller noe. Ja, det var noe i høst. Mm. Jeg tror det var i samme sving som de var på Blaker, og det var vel i høst, var det ikke det? Sen sommer eller høst eller noe? Ja. Tror jeg. Ok. Det er ikke øverst på liste med høst, men det er kult. Det er veldig kult. Det er bra. Henger dere og tar dere med dere det dere har gjort i barndommen og vokst opp med og sånn, når dere lager egen musikk? Er det noe preg av det, føler dere?
Litt igjen prøvde på en single vi slapp i tidlig år, hvor Stian er med å synge. Da føler jeg at jeg prøvde å liksom ha litt den der klassisk rock-preget, spesielt på refrenget. Og Stian har jo dritkul stemme som passer sånn klassisk rock-stil. Så jeg tenkte at jeg måtte jo ha han på den. Ja, det er bra. Funka? Ja, jeg synes det var gøy. Altså. Det var veldig bra. Det var kjekt å ha litt en ekstra vokalist også. Ja, visst. Trenger ja. litt backup og få litt pause innimellom og sånn også. Det kan jo kanskje være en strategi, rett og slett. Ja, det hender. Det er noen sånne linjer som overlapper. Så ja, da er det greit å ha litt backup. Og en liten pustepause. Ja. Ta litt vann. Ja, litt vann. Det hjelper. Kanskje jeg skal anskaffe den der sprayen igjen. Du, jeg spurte dere tidligere om jeg kunne spille av noen sekunder av en låt. Ja. Hvis det er mulig, så kunne vi gjort det, så kan folk hjemme også bare høre litt på hva dere driver med, og få et lite inntrykk av hvem dere er. Så jeg tenkte jeg hooker meg opp, hvis det er greit. Absolutt. Har vi en plan på hva som kunne vært lurt å få fram der? Den siste singeren vi slapp var jo en låt som heter Incalescent. Føler den er veldig sånn representativt både for oss som generelt band, men spesielt den kommende skiva. God låt. En god låt, ja. Hvis jeg får kontakt her. Jeg har hatt litt issues med den roadcasteren min i dag, det skal sies. Så håper at vi faktisk får hooka oss opp her. Kan ta sånn akustisk versjon. Ja, gjerne det. Spill på slurva. Har du munnspill med deg? Jeg hadde hatt med munnspill, så hadde jeg nesten skremt meg selv. The new you. Det er bra. Da tror jeg faktisk vi er... Og for folk som sitter og hører på at jeg kuker til, så får dere bare være tålmodig. I don't give a shit. Hvis, Badass. Nyeste, Incalescent, var det du sa det? Ja. Alright. Skal vi se, da kjører vi en liten Beyond the Barricades låt her. Vi tar den fra børjan av vi. Se om ikke vi får den opp. Ikke så verst, nei. Faen, det svinger av, ass. Jeg skal ikke spille av hele låta, for folk må gå inn og sjekke selv. Ja. Ikke sant? Ja, ja, ja. Får ikke få noe gratis her. Hva dere syns, folkens? Det er nydelig. Gå på Spotify. Alt ligger på Spotify, ikke sant? Mm. Ja, har dere noe på YouTube, eller? Er det noe... Er det musikkvideo sammen på gang, eller er det, holder vi oss til? Det er musikkvideo. Er det det? Mm. Jeg har ikke sjekket dere på YouTube enda, skjønner du? Nei, vi er kanskje litt dårlige på å promotere der, og så er vi veldig for sånn do-it-yourself-opplegg, så kan vi ikke akkurat skryte av kvaliteten på videoene, men jeg tenker at det er mer sånn, det er bedre å ha content enn ingenting. Ja. Selv gjort det er veldig gjort, altså. Det står respekt av det. Altså, synes det blir bra? Ja. Jeg synes også det. Jeg har glemt å faktisk promotere den videoen, for jeg la den ut på fredag. For den låta her. Glemt å promotere. Ups. Ja, det funker ikke så ofte, bestemt, bare legge det ut på YouTube uten å legge ut noe sånt, hvis man ikke har... Plutselig skjer det bare, oi, 20 000 lyttere, eller, oi. Det kan jo faktisk skje, det er akkurat det. Du kan få litt grann medvind av en eller annen rar grunn. Det ser jeg også på helt random episoder plutselig. Hva faen som skjer her? Er det som skjer? Så går det litt over igjen da. For perioder. Ja. Nei, men dere har jo muligheten til å ha publikum over hele verden da. Mm. I hvert fall, og det er jo fett. Det er jo mange som en band som elsker rock på norsk, metal på norsk. Jeg digger, og black metal og sånn, det kommer du litt unna med. Men hvis du kjører vanlig rock, så er du på en måte begrenset i Norge, kanskje Skandinavia og sånn.
Det vil jo kanskje reflektere seg på lyttertallene da. Vil jeg tro. Ja. Så, men igjen da, hvis du har litt sånn Norwegian black metal, og så er det en eller annen fyr i Argentina som plukker det opp, så kan du ha gjort karrieren, ikke sant? Bare ta sånn sør-amerikansk turné, så... Ja. Det er et eller annet med Sør-Amerika og black metal fra Norge. Det... Ja, er det ikke det? Ja, det er så rart. Ja. Tok... Japan også er veldig sånn der på musikere, eller nordmenn er sånn der spiller musikk. Ja, du, kom hit! Mm. Ja, nemlig. Ja. Det er sånn, det var jo en jeg leste om, jeg vet ikke helt hvem det var, eller... Men jeg tror han var musiker, eller ho. Og ingen i Norge har hørt om vedkommende. Men fly ned til Japan, og der var det full flyplass, bare for å ta han imot vedkommende. Bare superkjendis. Hva som skjer? Rød løper og... Men det er forskjell. Det er forskjell. Det er mange norske popartister altså, som har vært så store i Japan at det ikke tid å tro engang. Mm. Det var faktisk en gang jeg var med en venninne på Oslo Bar Bowling. Da skulle vi bare ta en øl på baren ved siden. Mm-hmm. Og så plutselig i bartenderen, det var jo gitaristen i Leprous, hvis du har hørt om det bandet. Jeg har ikke hørt om det. En norsk prog-metal-band. Ok. Leprous. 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 Ja. Så der stod han, og jeg kjente noe igjen. Og så var det sånn, oi, er du her? Han bare, ja, ja. Så han, han fortalte det at det var ikke ofte han ble kjent igjen i Norge. Det skjedde ikke. Men i utlandet så ble han kjent igjen. Mm. Det er litt fascinerende, sikkert. Han kan stå som bartender der, han og... Full nordmenn er litt mer sånn lukka, sånn der, du kjent? Ja, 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 ja. Tror ikke det er så gærent å være kjendis i Norge, egentlig? Vi ikke sånn der skikkelig på. Er det det? Altså, hvis du kan være faen hvem som helst og gå gjennom Oslo, jeg tror ikke du blir sånn skikkelig omsvermet. Ja, ok da, hvis ikke det er sånne 14 år gamle jenter og Justin Bieber og sånn, det er jo en helt annen greie. Men jeg var jo på Marilyn Manson-konsert med søstra mi, når hun var 14 år, på Oslo Spektrum. Med Hank von Helvete og Turbo Negro som oppvarming og jeg tror aldri jeg har hørt mer bråk på Oslo Spektrum enn Marilyn Manson og gud vet hvor mange tusen 14 år gamle jenter som så skrek men de høres faen meg det helt crazy det var så bra det beste fra den konserten det var Hank von Helvete som når tok av seg en håndklær eller våte t-skjorta han hadde på seg han var så gjennomsvett liksom bare skal kaste den til publikum og det bare åpnet seg sånn der når det blåste og det bare landet på ned på betonggolvet ingen sånn hertig så tar jeg denne gang rest in peace Hank det var en leien ass jeg hadde sansen for han det var en fin fyr nei det var artig det var artig men nei 14 år gamle jenter de vet å lage show når de er på konsert det skal de ha Vi kan kanskje bli litt sånn innesluttet av i nordmenn av og til. Ja. Mm. Merkes det når dere var i utlandet og spilte også, eller? At det føles som om det er mer i trøkk når man er der, eller er norske publikum ganske flinkt dem også? Det var en helt annen stemning i Italia. Ja. Vi har jo ikke spilt for så mange her i Norge. Vi spilte en konsert på verkstedet hvor det faktisk ble utsolgt, så da var det 120 typ stykker, men det noen år siden. Mm. Da var det for så vidt grei stemning, men da var det hovedsakelig bekjent av oss. Det var liksom ikke noen tilfeldige som liker metall. Mens i Italia så var det jo folk som liker musikken, og som ikke hadde hørt om oss før, som bare synes det dritgøy å være på konsert. Det må være ekstra god følelse, altså, ja, ikke det? Ja, absolutt. Jeg husker jeg skulle se det svenske bandet Avatar. De varmet opp for Stratovarius på Rockefeller for mange år siden, og jeg dro utelukkende for å se Avatar, for jeg synes de er dritkule. Varmet Avatar opp for Stratovarius? Ja, veldig merkelig mix. Jeg likte Stratovarius på det tidspunktet også, så jeg dro liksom for begge, men mest for Avatar. Og da de var ferdige å spille, så gikk jeg til merchen, og der sto Johannes, han vokalisten, så jeg sto og pratet litt med han. Og han sa det, han bare, det var litt kjedelig publikum, fordi det var jo gjerne sånn 5 meter fra scenen til første publikummer. Mm. Alle står jo helt stille der, og han, Avatar, er ganske flinke til å lage show. Ja, de har mye show, det er vel en stor del av, i hvert fall med utseende og det. Mm. Det er litt kult. Stratovarius, ja. De hadde vært på konsert med, det var ikke bra, ass. Kanskje greit at det var god før de spilte. Ja, det var dårlig, ass. Jeg har også hørt på Stratovarius siden jeg var liten, nesten, ikke sant? De er jo, jeg vet ikke hva de kom, men... Nei, det vet jeg ikke. Men, ikke sant? Jeg likte den type musikk da. Mm. Nå blir det litt for kjedelig for meg, egentlig. Jeg dro på konsert med dem og masse andre band, men det var så jævla tragisk. Men Avatar hørte jeg på en god stund også, det er faktisk ganske kult. Ja, de er dritkule. Nå har jeg ikke hørt på de på en del år, men jeg husker jeg kjøpte første... Den heter vel Slacht, eller et eller annet sånt, den skiva. Mm. Jeg lurer på når det er hvor det er en låt som begynner med noen publikummer, og så hører du sånn klirring i glass, og så er det bare, og så braker det løs som faen med blastbeats omtrent, og skriking. Veldig gøy.
Ja, det kult. Jeg tror nok jeg oppdaget dem på YouTube, faktisk. Mm. Ja, det var, det ikke sånn jævlig lenge siden. Nei. Det bare noen få år siden, hvor jeg ramlet over noe. Og det så kult ut, ikke sant? Hva det her for noe? Avatar, aldri hørt om. Trykket på det, for den var en kul musikkvideo, og det så litt fett ut, ikke sant? De har gjort en liten innsats der. Mm. Det tror jeg peier å få, for før da jeg så de da på Rockfeller, det var ikke mange menneskene da, mens nå selger de jo et venue, så det blir ganske store. Mm. Er de svenske, eller? Mm. Ja, riktig. Sverige begynner å... Det ikke bare ABBA lenger, det. Vi bra fra Sverige. Ja, det det. Farlig mye. Ghost, da. Ja. Har jo... Flames også. In Flames. Fucking hell. Det en av mine absolutt favoritter av In Flames. Mm? Soul Work, ikke det du sa? Ja, Soul Work. Degraded. Ja. Ja. Mye deilig band der. Engel. Engel. Mm. Viljehjert, da. Ja. Sverige. Det bra. Skal vi sette opp sånn? Ok, hva best metal-land? Metal-land, Norge, Sverige, Finland. Tør vi å kåre en vinner? Eller må vi ha en ordentlig fag? Jeg jo nordmenn, altså. Jeg vil si Norge. Vi har jo bare ikke Norge. Ja. Vi mer på black metal, er vi ikke det? Jo. Litt tøffere. Jeg synes Sverige er... Det stemmer for Sverige. Sverige. Ja. Selv om Finland også har mye kult, da. Ja. Det mye power metal og sånt. Både fra Sverige og Finland, egentlig. Det ikke det? Finland kanskje fremtredende der også. Mm, og folkemetall. Sånn som Finntroll, blant annet. Ja, ja, ja. Tror, nei, de kanskje svenske, de. Finntroll? Det husker jeg faktisk ikke. De ikke norsk? Nei. Skandinavisk. Ja. Og, ja, men kanskje vi bare skal være mer inkluderende alle sammen, altså. Ha nå. Stille mye sterkere hvis vi bare slår sammen Skandinavia. Og, der jo faktisk en brukbare venn på Island også. Det, ja. Ja, det det, altså. Det må jeg si. Nei, vet du hva, norsk black metal, det ingenting som står det. Jeg har vært på sånne plateskapper og sånne utland også. Det alltid en seksjon til Norwegian black metal. Det jeg litt stolt av. Det er ganske kult. Ja, visst faen er det. Så du sa du oppdaget Dimmu, var det du sa? Dimmu Borgir. Første gang jeg oppdaget Dimmu Borgir, jeg bare satt på en skive, jeg hadde fått av noen, tror jeg, et eller annet. Satte på, oh my god, er det her for noe? Ah, hvor bra det var! De har noen liveshow som er helt fantastiske, altså. Mm. Ja, ja, ja. Da de hadde han, hva er det han heter for noe, en Baker, han trommisen. Mm. Han var vel både 2-10 høy og 2-10 brei, men de dobbeltbasspedalene gikk jo så fort at det brant jo under beina hans. Ja. Helt sykt å se på, han sitter jo helt stille også. Det ser så lattelig ut, altså han er større enn trommesettet, og det går så fort at, ja, det er så kult. Det er kult, ja. Ja, det er ikke noe fasit på hvordan det skal se ut. Nei. Det kan være rimelig heftig bak trommene for det, altså. Trommer. Jeg digger trommer. Ordentlig god trommesolo, altså. Jeg har vært litt fan av Tommy Lee hele livet. Det er både fordi at han er god trommis, og fordi han pulte Pamela Anderson. Det er liksom... altså, hva mer skal du gjøre i livet, liksom? Tenk deg. Dere trenger ikke å svare på det, altså. Hvis jeg er så enkelt, meg neste. Ja. Fy faen, altså. Og så nå er det innspurten mot plateslipp og full pakke. Er dere i hardtrening? Ja, vil vel si det. Mm. Så venter vi på de siste masterne fra låtene. Åja. Det er ikke så lenge siden vi hadde siste innspilling i studio. Nei, så jeg begynner å bli litt sånn småstresset på å rekke det. Det skal gå. Men kjenner jo litt på det, at vi ikke har alt klart helt enda. Mm. Venter fortsatt på merch også, som skal sendes fra Stavanger, fra D2. Jeg har ikke fått det enda. Tanken roadtrip. Ja. Ja, for det skal sendes hit, ja. Da kan du jo svippe bort og hente det hvis det er ferdig. Ja. Håper bare vi får det før 19. januar. Det er litt kjedelig å ha store release-konsert, og så er det liksom ikke noe nytt, ikke ny merch, ingenting. Nei, litt kjedelig. Det kan være litt kjedelig, ja. Mm. Det kan det absolutt. Jeg vet ikke, nå utover i desember og sånn, det går kanskje ikke jævlig fort med den posten. Nei, da var det satsa på å liksom bestille i sånn september-oktober for å få det tidlig. Mhm. Jeg jo jobber jo på posten, så jeg skal passe på at den pakka kommer frem med. Du får bare sperre alle andre fikk. Kan du påvirke? Nå er det jeg som bestemmer. Ja, noen fordeler må man ha, da. Tenk deg, da. Tante Turid får vente på gaven sin til dette nyttår. Ja. Det går fint. Det er ikke så farlig med de ungene. Nei. Nissen hørte på metal, så han hadde ikke tid å komme. Nei, men det er faktisk en greie. Det er... skulle bestille noe utstyr og sånn til noen kunder, og det var 4 ganger prisen for frakt bare nå i desember fra utlandet og hit. Oi. Ja, det var helt latterlig, så liksom, kan vi gjøre det i januar, eller? For liksom, når frakta koster mer enn produktet, ja. så er det ikke hardt lenger. Æsj. Så
Så det merch, det venter dere på. Det, dere har den ute til, til mastering nå. Dere, det, det outsourcer dere albumet. Ja. Ja. Så krysser fingrene. Det burde jo egentlig være ferdig nå midten av desember, med tanke på at det skal gis ut i midten av januar. Så at vi har alt klart. Ok. Ja, jeg vet ikke helt hvordan de tidsperspektivene er, hvor mye tid trenger man og sånn, men det er kanskje greit å ha det ferdig så tidlig som mulig egentlig, så du slipper å stresse. Ja. Det tror jeg er det beste. Er det noe annet som må tas tak i? Nei, da er det vel egentlig bare å øve som ja. Bare det. Ja. Men det, det sitter greit foreløpig, så jeg er egentlig ikke noe nervøs. Nei. Så tror jeg det kommer litt når, når vi først står på scenen og adrenalinen kicker inn, så skjerper vi oss litt ekstra. Mm. Ja, for der er jo noen nye singler der ute som dere har gitt som skal fremføres også. Ja, det er tre eller fire låter som vi aldri har spilt live før. Mm. Aldri har spilt live. Det blir veldig spennende. Ja, det er fett. Det er fett, altså. Blir gøy. Mm. Det, kan jeg spørre hvor mange spor er det på albumet dere gir ut nå? Det blir ni. Ni spor, ja. Det er perfekt. Ja, vi tenkte egentlig ti, men så fikk vi litt, litt lite tid på klokka, så da tenkte vi, vi stopper på ni vi. Ja. Men det er fint. Vi har alltid blitt mobba for å lage alt for lange låter, så det her albumet varer vel en ukes tid eller noe sånt, sikkert. Det er bra. Det er bra. Ja, det, det er litt sånn positivt og negativt det med lange låter. Mm. Det er det. Av og til kan jeg bli for lange, men jeg har ikke noe imot en 11 minutters lang låt, altså, hvis det... Rocky metal. Ja, ikke sant? Da er det like, da er det så lange som de skal være. Ja. Ikke korte, ikke lange. Korte på å si. Noen er korte, noen er lange. Nå er andre, det andre. Men ja, det, i proggen så har de, ja. Her er det visdomsord som får høyt nivå, ass. Og det er bra. Oi, oi, oi. Bra, det var du som sa det. Ja, det var bra, det var meg som sa det. Det sier jeg meg. Oh my god. Fra meg, da. Hvordan har festivalet vært da? Har dere vært på noen kule festivaler? Jeg tenker som, ikke som band, men som deltakere. Var dere på Tons, for eksempel, i sommer? Var det det? Ja. Det var bra. Jeg synes det var bedre år enn i fjor, egentlig. Mm. Bird Tomorrow spilte det, Architects var der, og joinet morsbitene ganske ofte. Da de ganske ofte, ja. Men jeg synes det var bedre år i år enn det var i fjor egentlig, for det var litt mer sånn metal-preg. Og jeg ser jo nå til neste år igjen, så er det enda mye mer metal. Ja. Så det blir ikke neste år også. Leste gjennom lista tidligere i dag på det som foreløpig kommer da. Kommer mye mer. Det blir jo nektelig bra det også, tror jeg. Ja. Oh my god. Jeg får bare se om jeg får tid og ferdig i år også. Det ble dessverre ikke, nei, neste år mener jeg. Det var dessverre ikke mulig i år. Det er stive priser også da. Ja, det koster litt, men man får jo masse, altså mange band får penger da, sånn sett. Det gjør du. Hvis du skulle kjøpt en enkelt billett til hver av de, sånn som Metallica, må du vel paye fort en tusenlapp for en enkelt konsert, liksom. Bare hele leden da. Ja. Ja, det er sant. Jeg har noen venner i Finnmark, for eksempel, som hadde lyst til å ta en tur til Tons & Rock. Så kan du klaske på flybilletter til 8-10.000 kroner, og så skal du ha hotell hele per... Altså, det er feriebudsjettet, liksom, for... Det er jo helt latterlig, og så skal du ha da billetter til Tons i tillegg. Yep. Da begynner du å... Da må du planlegge det. Ikke bare å stikke innom. Og hvis ja, de flybillettene der, de... Stakkars folk som bor i nord, tenker jeg, bare kommer seg liksom ja, til Oslo eller et eller annet sted. Konsert, da. Ja, det er ja, ikke bare, bare. Alle livsverkene, liksom. Og så er det jo mange som... på en måte ikke liker det, at det er så mange små festivaler rundt omkring, fordi det tar så mye vekk fra de store festivalene som betyr noe, blæ, blæ, blæ. Vet du hva? For folk som faen ikke har tog, og det koster 10.000 for fly, så er det fint å ha en sånn små festival, at du trenger ikke å reise verden rundt for å komme dit. Det er langt strakt i landet her, og inn i alle de fjordtarmene, du skal jo kjøre deg ihjel hvis du... Nei, jeg synes det er bra. Du har jo Midnattsrocken som er der jeg er fra, i Lakselv. Fantastisk festival, altså. Det, ja, det er så nydelig midnattssol ute. Hvis du er heldig med været, så er det ingen bedre steder å være på festival. Det lover jeg. Nice. Litt sånn. Jeg har hørt om folk som har vært på den festivalen at det er skikkelig magisk. Ja, det er det. Som sagt, hvis du er heldig med været og myggen suger godt, så blir det, så blir det god stemning, altså. Mye hjembrent i lavboen, da. Det er kult. Ellers er vel Norway Rock den jeg har vært fleste gang på, tror jeg. Rivelig overkommelig å kjøre fra Oslo og ned, og så var det ikke så stive priser der nede, og ofte veldig mye bra band. Mm. De klinket jo skikkelig til noen år, det var helt latterlig. Jobbet som frivillig der et år også. Gjorde det, ja. Men da var jeg veldig uheldig, for vi kom ned tirsdag kveld, og festivalen begynte jo onsdag. Og det begynte jo hølje fra tirsdag kveld, fra vi var der, til vi skulle dra hjem søndag. Så på det der gressletta der,
tror det var helt på slutten av en festivaldagen, så skulle vi da frakte en person i rullestol fra handicapplassen og ut. Mm-hmm. Og med kun gjørme, så er ikke det bare bare. Mm. Så vi fikk jo da en sånn der svær plate, så vi måtte drive oss og flytte, skurtse vedkommende, flytte plata, skurtse. Så jeg tror vi brukte en halvtime på sånn 100 meter eller sånn. Oh. Du bare lagt personen opp på plata, så bare surfa bortover. Ja. Det er mye bedre, altså. Interessant å sette metalfestival midt i bibelbeltet der. Ja, og det var veldig gøy, for ene vakta jeg fikk, det er jo ett hus på en sånn 8 kilometer lang strekke, mm. og de klarer selvfølgelig å plassere hovedscenen 20 meter fra det huset. Så det er de som bor der. Håper at de er metalfans da, de som bor der. Jeg triler. Så da var det, fikk plass på passe på gjære inn til det huset, så da liksom de som bodde der faktisk skulle inn og ut, så åpna vi, eller skulle vi bare passe på at ikke folk løp inn der. Ah. Det var det hele, alt vi gjorde. Det var en jeg var litt bekymret for han kom klokka 7 på morgenen, og han var så sørpe driting, så han sto først og smilte og skulle prate litt, jeg skjønte ikke en dritt av hva han sa. Nei. Men plutselig så ser jeg at han begynner å knytte neven og se litt sånn stygt på meg, da tenkte jeg bare, du skal ikke inn i det huset der du, fordi da kommer hele den familien til å ligge i likposer. Ja. Men heldigvis så sovna han på gresset sånn 20 minutter etterpå. Ingen reell trussel altså. Nei. Nei, men du må jo passe litt på da, man vet faen aldri. Ikke godt å si. Nei, det, men der, jeg tror aldri jeg har sett noen form for ulymskhet eller slag. Jo, ulymskheter har jeg sett, men ikke slagsmål og den type ting da, det har jeg ikke gjort. Metallfolk er jo egentlig greie folk, har jeg inntrykk av hvertfall. Ja. Ja. Ja, det har jeg snakket om mye før også, hvor det er jo alle enige egentlig. Det er veldig inkluderende. Ja. Altså, du kan bli mobba hvis du hører på feil musikk, det er greit, ja. men du skal nå ha det bra for det. Ingen skal få, ikke liggende alene i rennestein, eller at du blir skikkelig tælpa på, det gjør man ikke. Jeg føler det. Det verste jeg har sett av slåsskampen var vel utenfor Rockin, da var det to langere dudes som stod og lugget hverandre. Lugget hverandre. Ja, det er det man gjør. Vi holdt på å flire oss igjen. No shit. De endte på bakken da, men fortsatt lå lugget hverandre. Ingen ville slippe håret. Så det ser ikke så scary ut egentlig. Melk ut mer hår. Gå ut håret ditt da. Ja. Kanskje diskutert om Guns N' Roses var det eneste bandet man skulle høre på. Ja, kanskje det var det. Ja. Så ikke at jeg var en av dem da. Men det. Nei da. Fy faen, jeg kunne bli skikkelig forbi der hvis det var noen som sa de ikke likte Guns. Det var en intervju på gata i Oslo i Karl Johan en gang om, det her er også mange år siden, og da spurte de blant annet om Guns N' Roses. Bare sånn random folk, hører du på Guns N' Roses? Og da var det en ung jenta, nei, jeg hører ikke på country. Bare, for jeg liker ikke country. Så, nei, jeg har alltid hatet country. Men favorittbandet mitt er Guns. Så når jeg blir litt eldre så begynner jeg å se hvor mye country egentlig det er i Guns. Det er jo veldig country-inspirert, egentlig, når du begynner å bli litt kjent med det. Så, ja. Jeg synes country egentlig er litt koselig, eller både den bygdefestmusikken og country. For det er kanskje mest fordi jeg kommer fra Ås, da, eller har ikke kommet fra Ås, men har studert i Ås. Så da er det bare Staceman og godt stekt pizza og Vaselina Bilopphuggers og den egen. Men det er litt koselig også, egentlig. Litt jovialt. Jeg har country og danseband, for jeg føler det er bare det man spiller på bygda. Om du er på bygdefest eller det. Ja, og hvis det kommer noen som kunne spille, så var det det de kunne spille. Ikke sant? Så jeg blir så drittlig. Jeg hater country, jeg hater danseband. Det er det verste, altså. Ja, la oss synge en nasal sang om hjemlengsel, folkens. Men det finnes jo faktisk gode country-låter, det gjør det. Jeg skal ikke være så veldig nøye på det nå. Og som jeg sa, jeg oppdaget at Guns har jo faktisk mye inspirasjon derfra, så ikke å nekte på det. Så må man bare akseptere det. Og sjekke ut den filmen som heter Heavy Trip. Heavy Trip? Heavy Trip, ja. Okay. Den er ganske gøy. Det handler om et metalband fra Finland som skal til Norge for å spille på festival. Aha! Og da Erkefinnen er en sånn der danseband-dude da. Ja. Ja. Det er verdt. Hvor du finner den filmen? Tips fra crazy venner. Åh, shit. Den er å anbefale oss. Den er gøy. Heavy Trip. Heavy Trip. Fuck, det må jeg huske. Ja, det er sykt bra film. Ja, det hørtes faktisk veldig bra ut. Alle metalfans må se den. Ja, det er jo noen sånne gode filmer der ute som egentlig er jævlig dårlige, men som jeg elsker. Rockstar, er det den heter med Mark Wahlberg? Er ikke den heter? Det har jeg ikke sett. Ikke? Hvor han liksom er... Elton John-filmen, ikke det? Nei, det er... Rocketman. Det er Rocketman, ja. Er det Rockstar, heter det mulig? Jeg kødder det til, men han... Det her er jo... Altså,
vokalisten i hans favorittband slutter eller får sparken eller et eller annet, og så er liksom han en sånn coverband-vokalist på det, og så får han sjansen, og så... School of Rock? Nei, ikke det. Jack Black. Det hørtes litt ut som det samme. Ja, ja, ja. Og nei, det ender med at han får liksom den jobben da, så han blir ny hovedvokalisten i favorittbandet sitt, og fyller pakke, og så får liksom se hele hvor bra det er, og så... Hvor bra det er, og så til slutt så mister han jo all kontakt med det som er, og så går det dårlig. Så bla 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 bla. Fin historie. Men, og så har du den med... Åh, herregud, jeg så dårlig på det her. Jeg burde ikke hatt podcast her, for jeg klarer ikke å huske navn på folk, eller filmer, eller musikk. Den der som går sånn her, du. Ja, ja, ja. Ja, du vet den, ja. Åh, nei. Du hadde jo han Top Gun, helvetes Tom Cruise. Han hadde jo en sånn, hvor han spilte en sånn rockestjerne nå, for ikke så mange år siden. Husker dere den? Hvor han synger selv i sin, vet du hva, jeg er nødt til å gjøre den. Han har... Ja, han bedre enn meg, men ikke sant? Han har sikkert hatt de beste i bransjen til å lære han det akkurat i... Ja, helt sikkert. Ja, ja, ja. Skal vi se. Tom Cruise. Rock. Det er veldig spent. Rock of Ages. Rock of Ages. Har du ikke hørt den? Nei. Vi burde følge mer med på film og sånt. Ja, ja. Rock of Ages, folkens. Her ser dere... Jeg ser dere han. Nice. Det er jævlig fett da. Og så, jeg kan slå opp den her da. Mark Wahlberg, rockstar. Mark Wahlberg. Å, jo, jeg tror jo. Det er en 80-tallsfilm, 90-90. Jeg tror jeg har sett den. Jeg tror den må være 90. Ja. Ja. Med Jennifer Aniston da, for faen. Ja, da vet jeg. Ja, ja, jo. Har du sett den her? Coveret så kjent ut, men er det band som heter etter ham, sånn Dragon? Jo. Steel Dragon. Steel Dragon? Ja. Jeg tror det er bandet han fikk jobben i var Steel Dragon. Det er liksom hovedbandet i den. Ja, det kan det være. Steel Dragon, ja. Tror du har rett? Jeg har sett den, men det er mange år siden. Ja. Og det er sånne to filmer som er eksempel på for så dårlig kritikk. Jeg er så dårlig. Jeg bare sitter. Jeg elsker det. Det er så bra. Endelig innenfor min sjanger. Og det er bare masse sånn god 80-tallsgreier også der som er skikkelig connectet med. Det er bra. Du har jo en sann sånn historie også. Han, filipineren som fikk igjen i Jesus Christ, ikke sant? Husker. Jeg klarer aldri å huske. Var det med navn, ja? Ja, det var det med navn. Men der har du basically akkurat samme historien. Originalvokalisten sluttet. Han fant en sånn karaoke-dude fra Filippinene som var flink å synge og sang de låtene og kunne dem. Fikk sjansen. Han er nå lead vocals i det bandet. Jeg har lyst til å si Journey. Fordi, Journey, ja. Ja, for takk. Jeg så de på Sweden Rock etter de fikk Yes, det er Journey. Det var helt sjukt lei. Jeg stod og tenkte bare, er det der samme fyren? Nei, ikke som original, nei. Det er jo ikke det. Han hadde forholdsvis lik stemme før jeg liksom snudde hodet. Yes. Bare, nei, faen, det er jo en helt annen. Ja. Det var dritfett. Ja, det er bra. Han er virkelig god å synge, han er der. Men det er liksom den sanne historien på den Rockstar-filmen, da. På en måte. Det er akkurat det samme. Det bare håper det går bedre med han, da. Fy faen, det er bra. En av favorittfilmer ut og går? Eller sjanger, da? Må dekke det også før vi logger av her. Heavy Trip. Ja, ja, ja. Det kan jeg også si er min favoritt nå. Jeg har ikke sett den, da, men... Det blir din favoritt. Det blir det. Absolutt. Jeg er med på science fiction, egentlig. Skrik på science fiction. Jeg er helt all in på det, altså. Vet du hva min favoritt? Altså, dårlig science fiction. Jeg liker dårlig science fiction enda. Men de blir jo komi. Ja, og så hvis det blir sånn der superstort budsjett, og det blir sånn der voldsomt, så, nei, vet du hva? Sett sånn en kveld, sett på en dårlig sci-fi, sånn, ikke noe særlig mye budsjett, og nei, da koser jeg meg, altså. Gamle splatter da fra 80-90-tallet er jo også... Halloween-filmen i hvert fall. Ja, jeg tenker på Brain Dead og Army of Darkness og Evil Dead og alle de her gode gamle. Det er skikkelig... tomatketchup-filmer. Og så dårlig, vet du. Jeg elsker det. Går det i sci-fi og horror, eller? Går mest i skrekk-horror. Er det bare jeg som er sånn fredelig sjel her? Jeg tror det. Ja, men du får utløp for det på scenen av å skrike. Vi spiller jo bare noen strenge instrumenter, så vi må liksom få kjent litt på den følelsen eller så. Ja. Det er gøy når du kjenner at du får frysninger av ryggen bare av å se på en skjerm. Mm. Ja. Sånne paranormale ting. En film som heter The Fourth Kind med Milla Jovovich fra Resident Evil. Hun er rå.
Ja, det er en 50-50, skal man si, dokumentar og spillefilm, sånn. Sykeste film jeg har sett, elsker jeg sånn, sånne ting, da. Og da er det snakk om at du hører noen snakke sumerisk, som liksom skal være det første språket som eksisterte. Mm. Og du hører jo det da i en stemme, mens hun skriker. Åh, da får du det, da kjenner du det. Ja, jeg kjenner det bare jeg prater om det. Det er jævlig interessant, da. Ja, ja, ja. Jeg må si, det var vanskelig å finne en god horror etter de gode, gode gamle Poltergeist og Exorcisten og det der. Det, så det når jeg var ung. Det er ingenting. Kanskje fordi jeg var ganske ung når jeg så dem. At det satt så jævlig stort preg, ikke sant? Jeg var nok litt for ung, kanskje. Så jeg husker jeg var på besøk hos faren min i Oslo. Han flyttet ned hit, så brukte jeg å komme hit på sommerferie innimellom. Da var ikke jeg gamle gutten. Da snek jeg meg til å sitte og se Chucky. Og han hadde to bikkjer også i leiligheten. Så når jeg gikk og la meg, jeg var ikke vant til å ha dyr i huset, så jeg vaknet litt sånn, se skyggen foran her. Jeg trodde min siste time, jeg sov ikke ett sekund etter det. Helt latterlig hvor redd jeg ble. Skulle møtte bikkja vår. Mm. Han kan åpne dører nemlig. Sier du det? Ja, og han får egentlig ikke, han får ikke sove i senga sånn på natta egentlig. Så vi lukker døra, og så en gang i løpet av natta, så går liksom håndtaket sånn sakte ned. Å nei. Så hører du det. Så ser du ingenting, fordi han er jo lav, ikke sant? Å det... oh, ja, så er det ikke stor hund heller. Nei, jo, han er for så vidt stor hund, men han er liksom ikke, ja, det er ikke sånn menneskehøyde da. Så det nei. Ser ut som døra bare åpner av seg selv. Og ja, bikkja mi når han står på to er høyere enn samboeren min. Oi. Ja. Så amerikansk akita. Ja, det er nærmere 60 kilo, tror jeg. Oi. Oi. Ordentlig, ordentlig bøs. Men hun bruker å ha godbit, og så holder hun den sånn, så skal han opp, så går han opp på to, og så tar han begge hendene og holder fast i henne og spiser. Og da er snuten hans her oppe på henne, ikke sant? Skikkelig, skikkelig fining, altså. Men han kan åpne dører, så han får ikke lov å være på soverommet, eller i andre etasje, eller noen nei. Som helst steder. Problemet er, den åpner vel ikke dørene med dørhåndtaket, han sparker i døren. Ja, 60 kilo, bare, hvor faen er barnen? Han bare går igjennom. Nei, du får ikke sove i senga i dag. Hva sa du? Så bare drar han deg ut av senga. Her, skal jeg ligge. Han fikk lov å ligge der noen gang. Heldigvis blir det for varmt for han. For han er jo tre lag med pels, og litt sånn polarrase, så det blir litt røy, så han ligger der i 10 minutter, så stikker han ned. Så vi hadde katt der oppe også, vi har separert dem litt. Hun måtte dessverre avlive på mandag. Hadde hun i 19 år. Tenk på da, 19 år, det er en del av familien. God alder. Fikk nyresvikt. Så hun var enda, hva skal jeg si, frisk i den forstand at hun ikke hadde det vondt, og spiste og var kosende og alt sånt, men det var bare uker igjen, så vi fikk beskjed om, og det var nok lurt. Det er tøft. Det er jo det vondeste, uavhengig av hvor godt forberedt man er på det, så er det fortsatt vondt. Ja, for man vet det kommer, ikke sant? Men det er jo bedre at de heller kan slippe å vite at ok, nå får de i hvert fall fred da, enn å ligge og lide. Skjønner ikke de dyreeierne som bare skal ha de i livet kun for at det gjør vondt for dem selv. Ja. Og så tenker jeg, men dyret ditt har det jo ikke bra. Nei, vi også gikk rundt, han fant, ikke sant? Ser jo så frisk ut nå. Er vi for tidlig ute, eller ikke sant? Men så alle prøvene sier jo det samme, og dyrlegen sier, ja, ja, du kan kanskje kjøpe henne et halvt år, eller et år til og med, hvis vi går all in, og endrer fôr og medisiner, og prøver jævnlig, og la, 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 men det koster jo deretter også, da. Og hvor mye skal man skvise ut av en sånn liten skrått på 19 år, tenker jeg. Det er 92 år i menneskeår, da, for øvrig, så da får det være greit, tenker jeg. Hatt et godt liv, da. Ja, da. Hun har godt liv, så ligger begravd hjem på sine egne jaktmarker, så såpass må det være, tenker jeg. Ja, ja, det er tøft når den går. Men som du sier, det kan være en utfordring å ha dem rullende i huset, de der dyrene, og sånn, du må åpne dører. Og... ja. Så jeg ser ikke skrekkfilm, bare for å ikke få nøya på grunn av det der. Jo, jeg begynte å utfordre det litt, da. Begynte å se skumlere og skumlere serier, sånn. Ja. Ja, du er på Supernatural og sånn, du der, eller? Akkurat nå er det Fall of the Usher House, eller hva nå? Åh, den har jeg tenkt å den er ganske bra, sjekke ut, ja. Den har hørt bra ting om, den ser litt kul ut. Den er ganske kul, den passer meg. Mm. Ja.
Altså hvis du sa det next level, så er det bare å søke opp Mumitrollet. Ja, altså, ja, ja. Hufsa, ja. Jeg var redd Hufsa. Ja. Hufsa nå det skumleste. Ødelagt så mange netter i barndommen min. Jeg sliter fortsatt litt. Jeg har tatovert Hufsa nettopp av den grunnen. Konfrontere din frykt, liksom. Du måtte rehabiliteres. Her er du en del av liksom 12-step-programmet. Fortsatt på steg 11. Vi burde alle ha egentlig rehabilitering for det. Hele generasjonen egentlig burde ha det. Mm. Så ikke så mye på Mumitrollet da. Jeg var ute, jeg. Du ble skjermet. Dere så ikke Pompel og Pilt? Litt. Det var ikke bra, det var skummelt, ass. Herregud, ja, hva er det de tenker med, de der to træpinnene de hadde så, i svart-hvit? Nei. Jeg tok en episode fram, for jeg hadde ikke sett på det som barn, men så i voksen alder så bare hørte at det er veldig skummelt. Når jeg skal se en episode, så alene. Så kom den der potetbabyen, eller hva det var. Og da kjente jeg en sånn frykt som bare var sånn... Det stakk som en sånn sverd tvers igjennom. Litt sånn det, da... surrealistisk frykt. Ja? Det er sånn, ja. Åh, det er sånn innskrumpet døde øyne. Liksom. Det er meg som viser sånn... Nei, ja. De kunne lage skrekk og grøss på litt tidligere. Ja. Men vet du hva, jeg tror helt ærlig at når du får så mye teknologi og CGI og alle det her, det er et eller annet som blir mer ekte når du faktisk gjør det. Mm. Du ser det på skuespillere også, ikke sant? Nå så spiller de ikke mot noe. De står og spiller mot en sånn der jævla fyr i sånn der grønndrakt som holder et eller annet som du liksom skal se på og ha en samtale med og være redd. Så du klarer ikke å forholde deg til det. Mens i gamle dager så var det faktisk en jævel som hadde kledd seg ut og blod og gør og bla, og du fikk så mye mer kanskje relasjon til det. Jeg tror jeg leste en sak om det der også, at det er vanskeligere for skuespilleren å connecte liksom ordentlig og få ut virkelig den skrekkopplevelsen da. Fordi at dem ser ikke det samme som vi ser. Alt er jo lagt inn og sier ja i det som er. Det er litt som å ta, når vi har tatt bandbilder, og så står liksom bak fotografen, så står Ole Jørgen sånn. Ja. Og vi skal liksom se veldig seriøse ut og sånn, men det er jo umulig. Det blir sånn der... Det er sikkert litt samme greia. Ja, det er sikkert det, tenker jeg. Jeg hadde klart å holde meg seriøs hvis en fyr med mye prikker liksom hadde bare... Ja. Oh, for meg. Ser dere enda på barnetv da? Se på Adventure Time i hvert fall. Oh, ja. Barnetv. Her går vi på patrol her. Peppa Gris. Ja, det er verdt igjen av det. Kutter ikke med Peppa Gris, ass. Nei. Vegard Trygdeseid hadde kommentert på ikke lov å leve på hytta. Jeg har ikke sett akkurat det klippet, men han hadde helt ut av det blå bare. Vi så at Peppa Gris vant Nobels fredspris i fjor. Peppa Gris, ja. Hvor du tar det? Det er så teit. Jeg tror også jeg hadde ventet i 10 sekunder så det hadde brutt ut i latter. Ja, hørte på det på podcast da det ble nevnt, og ja, jeg klarte ikke å holde meg. Jeg tror jeg stod på bussen hele tiden, og det har sett så teit ut, og det bare plutselig bruter ut i latter. Men nå kommer det litt sånn på humoren. Jeg synes jo han Vegard Trygdeseid er ganske morsom. Ja, ja, han er det da. Ja. En figur. Fy faen. Jeg har en sønn, han pleier å gå i søvne. Han er 9 år gammel. Han er litt sånn tynn, og han har langt lyst hår, og så kommer han gående sin sånn, og vi har døra på gløtt og sånn, så jeg hører ikke at det er noe som åpner. Plutselig så står han bare ved siden av meg i senga. Det er sånn tatt ut av de her jævla skrekkfilmerne. Og du ser bokene bare, så satan! Og helt sånn... Han er dødt. Ja, ja, ja. Ja, for han stirrer ut, men ikke på meg, forbi meg ser det ut som, ikke sant? Og, ja, og så er jeg usikker på om han er våken eller ikke. Så jeg skjønner jo etter et par sekunder her at ok, da, det er han, ja, men så kan du gå og legge deg nå? Han står... Jeg vet faktisk ikke om han er våken eller ikke, men jeg har av og til, jeg trodde jeg skulle dø, altså. Hvertfall når det er litt sånn mørkt, altså, du ser bare en sånn siluett, ikke sant, ved siden av senga, nei, det er det verste, altså. Om å sette bjelle på denne gutten, så at han kommer om natten. Vet du, enten ispillen eller guttungen som er ute. Det er ikke godt å si. Oh no. Alright, folkens. Vi skal begynne å, holdt på å si, rulle inn, pakke sammen. Er det noe siste ord som jeg bruker å si til gutta som kommer innom? Og damene, selvfølgelig. Kan du promettere litt mer for konserten i januar? Hvilken dato var det? Fredag 19. januar. Fredag 19. januar, John D. Da er det med 2 Minutes 8, Kingseeker og Anchors. Ah, fantastisk. Møt opp på det, folken. Og der får vi kjøpt billetter på samme måte som ellers, overalt. Ja, Ticketmaster. Yes. Link både på Instagramen og Facebooken vår. Og... Eller ring meg. Eller ring han.
Ring Stian, så får du med en gratis gave. Kom i. Ring Stian, så får du med Stian. Nå er loddet der, så rett og slett. Hvis ikke det, det drar folk, så vet ikke jeg. Og han jobber i posten, så han kan sendes hvor som helst. Ja, ja. Ja. Vet hvor du bor. Ja, du vet hvor alle bor, du. Jeg gjorde det nissen, ja. Mm-hmm. Nei, oi, sa jeg det? Fy faen, jeg har spørsmål til deg. Så ja, det svarte jo på spørsmålet dere på Insta og Facebook. Ja. Og Beyond the Barricades band, eller er det Beyond the Barricades? Beyond the Barricade Music på Music. Insta. Music, yes. Og, ja, Facebook, ikke det a cappella-bandet som også heter Beyond the Barricade, som også dukker opp når du googler det. Det er også en teatergruppe i London. Ja, noe sånt. Oppdaget. Ja, ja, etter en sånn, vi har fått noen meldinger av folk som har vært veldig fornøyde med showene vi har gjort i både England og USA og sånn. Du takker for det, og ber de heller kjøpe billetter John Dee da, for å faktisk få oppleve oss. Kan det ha vært en misforståelse der, altså? Kanskje. Ja, det er bra, altså. Og som sagt, YouTube, der er det også musikkvideoer og det som er. Dere må bare gå og hva man sier, follow, følg, abonner, er det på YouTube. Det er det. Ja. Like and subscribe. Like and subscribe, ja. Det er litt sånn kleint sånn her, det ikke det? Man må nesten si det. Noen ganger. Ja, noen ganger. Eller må man egentlig si det? Hvis folk bare vet navnet dere, så finner de dere overalt. Det er liksom ikke sånn at man trenger en link lenger. Det er et jævla søk, så er du som regel der. Det kan være på Insta kan være en utfordring. Hvis du ikke velger riktig navn, så kan du slite med å bli synlig på Instagram, har jeg hørt. Det er sant. Så det er litt sånn man må tenke på i disse dager, da. Weird stuff. Anyways. Tusen hjertelig takk for at dere kom, alle tre. Utrolig artig å prate med dere. Dere har dritfett musikk, det må jeg bare si. Hvis ikke jeg har sagt det før, så sier jeg det igjen. Stikk inn på Spotify, hør all musikken deres. Det kjempebra. Norsk, ekte rock. De synger ikke på norsk, men det norsk produsert, og det liker vi. Ikke sånn der lokalt, det bra. Og det sikkert bra for klima å høre på sånn musikk som ikke... Langreist. Langreist musikk, ja. Ja, det er økologisk metalcore. Økologisk. Kanskje det det dere skal... Fan, ja, bare ha økologiske navnet, vet du, så alle folk søker på det hele tiden. Vi er økologisk, glutenfri, ja. Laktosefri. Ja. Laktosefri. Alt samme. Ja. Ja, holdt det på å si, ikke noen nøtter, men det... Det er noen nøtter innblandet der. Det er noen nøtter, ja, så nøtter alle gøy, det kan være litt sånn. Ja. Det bra. Ok, folkens, med det, tusen takk for at dere kom igjen. Og vi ses på en gig en gang frem til, jeg håper det. Det håper vi også. All right. Ha det bra. Ha det. Ha det.